Velkommen til Let's Talk Data med Proact. Jeg heter Stian, og i dag skal vi snakke om et spennende prosjekt som vi har gjort sammen med Coop. Vi skal se på hvordan teknologi og selskaper sammen lager effektive løsninger som forvalter våre viktigste data. Vi skal se på viktigheten av å raskt kunne få tjenester tilbake igjen, hvordan vi sikrer, får innsikt og har muligheten til å bruke data på en mer effektiv måte. Og jeg gleder meg til å bruke noen minutter sammen med dere for å se på hvordan vi har gjort dette i praksis sammen med Coop. Og jeg har tatt med meg Tony i dag, som skal ta oss gjennom litt av historien som vi har sammen. Velkommen, Tony. Tusen takk for at jeg får komme. Det er veldig kjekt å ha deg her. Du, jeg lurte på om du kunne ta oss litt gjennom bakgrunnen for hvorfor dere trengte en ny løsning, og hvorfor dere gikk ut med den forespørselen dere gjorde. Når vi kom med en forespørsel, så hadde vi et komplekst miljø med litt backup av VMware, litt backup av Exchange, litt backup av SharePoint. Vi hadde ikke noe backup av Office 365-produkter som vi migrerte til, så vi ønsket en ny løsning som var mer helhetlig. Og vi ønsket å egentlig ha én leverandør som håndterte alt. Riktig. I forhold til forvaltning av det eksisterende backup-miljøet deres, var det tidkrevende, komplekst? Krevde det mye innsats på deres side for å drifte det? Det var jo veldig fragmentert, så det var jo flere forskjellige personer som var involvert i forskjellige systemer. Skjønner vi det sånn at dere var på jakt etter en løsning som var mer effektiv og enklere for dere å forvalte? Ideelt sett så vi for oss én helhetlig løsning som tar backup av alt. Men det var ikke mulig å få til. Så da ble det en sånn løsning som både dere og andre leverte tilbud på. Så dere et behov for å forvalte de gamle dataene, altså dataene som dere hadde liggende på tape eller i backup-systemet deres, hadde dere et behov for å ha innsyn og forvaltning, skape merverdi av de dataene? Vi så ikke egentlig for oss at vi trengte de dataene til andre ting. Men det kan være greit i fremtiden å benytte de dataene på en annen måte, da. Kan du si litt mer om miljøet deres? Hva skulle sikres? Hvordan ser infrastrukturen deres ut? Vi så først og fremst på enkelheten, og vi ønsket en enkel løsning som var lett å administrere, og som var effektiv både for backup og restore. Så det var viktig for oss å ikke ha en kompleks løsning. Du snakket om det med restore. Kan du si noe mer om viktigheten av det med rask restore for dere? Sånn som miljøet vårt var, så hadde vi en løsning som tok backup bare en gang i uka, fordi at det tok såpass lang tid. Og en restore tok også ganske lang tid. Så en helhetlig restore av hele miljøet vårt, alle VM-er, ville tatt uforholdsmessig lang tid. Så vi så etter en løsning som ville ha mulighet til å restore mange parallelle servere mer effektivt og raskere. Løsningen som dere valgte fra Covisity har jo en mulighet til å kjøre restore rett fra backup-miljøet og inn i VM-er. Hvilken verdi har det for dere? Det gjør jo at vi kan restore mer eller mindre umiddelbart hvis det er en server som krasjer. Og det er sånn funksjonalitet som vi allerede har tatt i bruk og utført noen ganger. Kan du fortelle noe mer om det? En virtuell server som krasja gikk i blue screen, og vi klarte ikke å hente den tilbake, men da hentet vi restore fra natta før, og
presenterte den i løpet av et minutt. Og da var den oppe og kjørte med en gang. Er det ikke deilig når teknologi virker? Jo. Veldig bra. Tilbake til det vi snakket om i sted, så sa du at dere var på jakt etter en løsning som forvaltet hele miljøet, men dere endte opp med en løsning som ble todelt. Kan du si noe om den todelingen? Vi så ganske fort at ingen leverandører hadde da en løsning som håndterte både on-prem og skybasert eller Office 365 backup i en løsning. Og da så vi på forskjellige alternativer for å splitte det i to adskilte bokser. Og det endte opp med Cohesity på on-prem og NetApp SaaS-løsning på Office 365 backup. Office 365-plattformen utvikler seg jo hver eneste dag. Det er nye teknologier, nye muligheter, nye software som dere benytter, som blir tatt i bruk internt hos dere. Hvilken verdi har det for dere at NetApp utvikler sin backup-løsning for Office 365 underveis i prosjektet? Når vi begynte med NetApp SaaS, så følte vi vel at det var veldig bleeding edge. Det var mye som ikke var helt 100. Det var mye problemer med enkelte ting, og da fikk vi bistand fra Proact og NetApp og endre på det, sy de sammen litt, og de fortalte litt om timeline for når disse tjenestene skulle lanseres, sånn at vi hadde en forventning om når det skulle være stabilt. De tingene som manglet ble etter hvert utviklet av NetApp og fortsatt i drift i og med at det er en SaaS-løsning. Kan du gi noen eksempler på ting som i dag er sikret, som ikke det var støttet for i starten? Teams chat var ikke støttet å ta backup av, eller restore da. Og det kom etter hvert. Og det var jo noe som vi etter hvert har brukt mye, og som vi ønsket å ha muligheten til å restore. Og så sier du at det var viktig for dere å ha en leverandør som kunne understøtte dere på tvers, og da har jo Proact vært en single point of contact på tvers av begge løsningene. Kan du si noe om hvilken verdi det har for dere? Det er mange hos oss som er inne i backup-løsningen og som skal forvalte den, og da er det viktig for oss å ha ett punkt som alle de personene vi har kan ringe til og få bistand når det er et eller annet som ikke fungerer som det skal. Har du noen tanker om veien videre? Ja, Coop er jo et innovativt firma som skal fokusere på kunden først. Og da er det viktig også å se for oss hvordan flyten i en butikk er. Og da har vi kommet opp med for eksempel Coop Pay og Shop Express og hjemlevering, for å nevne noe. For oss å møte kunden med enkle løsninger som gjør en bra opplevelse i butikken. Tusen takk for en kjempefin gjennomgang, Tony. Jeg gleder meg til samarbeidet videre og at vi skal utvikle kundeforholdet på nye løsninger fremover. Takk for at du tok deg tid til å komme til oss i dag. Tusen takk.